tullete å drive og sende masse bagasje ned hit nå? Det en million av mennesker med flyplassen som støkk. Det juleaften i morgen. Hva ønsker du deg til? Burberry-veske. Hele privatdelen av flyplassen stengt. Ja, men vi skal gjennom terminalen og sikkerhetskontrollen og alt. Ja, sorry da. Så hva ønsker du til? En Chanel-veske og en iPhone. Du vet at en Chanel-veske koster over 20 000. Ja. Tenk om nissen sier nei. Nissen kan ikke si nei. God fucking jul. Du skal stille deg i den køen her. Jeg flyr aldri økonomi. Du gjør det i dag. Fikk vi med oss alt? Jeg er så jævlig lei at jeg alltid må passe på alt. En ønskeliste? Jeg prøver å finne ut av hva jeg skal gi gave til faren min. My son has an operation tomorrow in New York. So sorry. All planes are on hold. Nei, du er jo han der pianisten. Mm. Nei, det her var jo ikke pent da. Jeg er så glad for at ingen kommer hit og anmelder pilsen min. Måste ha en taxi. Ser du den køen? Jeg betaler 100 ganger så mye som noen i denne køen. Jeg har et julemske. Skal du reise med at det koster like mye som norske oljefondet? Jeg ønsker meg at mamma og pappa slutter å krangle. Men varför tror du att de bråkar? Jag tror det är bara skuffa och att livet inte blir helt som ni drömt om. Jag sitter fast. En av oss mutter och dytter. Det är inte det jag menar. Jag bara följer mig glott på hela tiden. Att det känns som man är övervåkad eller något. Vad är ditt förhåll till julen? Julen handlar inte om att öppna paket. Det handlar om att öppna hjärtan. Oh shit. Det er et punkt, vet du. Derfra så kan jo alt skje. Der er det en ny vei, ikke sant? For der kan det gå en ny retning. Alt er åpent. Alt er mulig. Du vet at den som røyker kan bli utvist fra flyplassen? Nei, det forundrer meg ikke.